God morgen, da det bare å snu trillassene sine og gjøre seg klar for en ny dag. God morgen. Hallo. Jeg skal på hytta i helgen, skjønner du. Da tar jeg litt tid av det. Frank, kom hit. Hei. Beklager, jeg er litt sen. Jeg fikk litt dårlig tid. Og da ble det Frank som ble foreldrerepresentant for de tre neste årene. Tidsklemma. Slipp handleturen og spar over 61 timer i året. Kolonial.no. Litt lavere skuldre.